Nestemann ut er en legende, rett og slett. Toyota Land Cruiser. Første modell Land Cruiser ble lansert helt tilbake i 1951. Og hvis du er på 2 ukers safari i Afrikas jungel, med kniv og tau som nødvendig redskap for å komme deg fram, så må du ikke bli skremt om du plutselig møter en strålende blid innfødt kjørende i en Land Cruiser. Det er helt naturlig. 3 liters turbodiesel på 4 sylindere og 163 hestekrefter sitter som standard i Land Cruiser 90. Hva som ikke er standard med denne bilen er Arctic Trucks machofisering og ombygging. Hva er det de har gjort med denne bilen? De har blant annet satt på noe bredere hjul og hevet bilen, og så har de gjort en del forandringer, både speedometer, forsterking av styresnekke og omgiring, og sånn at dette skal bli gjort på en ordentlig måte og kunne bli godkjent på normal måte. Da. Er det store tekniske forskjeller på denne Land Cruiseren og patrollen vi kjørte i stad? Ja, den Land Cruiseren er litt sånn som under er det eksempelvis stålplate som beskytter motoren i stedet for plastplater. Den er litt høyere under. Det er litt kjedelig med at du ikke kan kjøre bare tohjulstrekk på den bilen her, da, og sette deg skikkelig fast og så dundre deg ut igjen. Men er det tryggere å kjøre med permanent firehjulstrekk? Mange mener at det er et bedre system, og spesielt der det er løst, så det begynner å spinne, så begynner det å spinne med alle 4 hjulene samtidig. I motsetning til at det begynner å spinne på foraksjen, og så kommer bakaksjen etter. For Arctic Trucken kan også, det er konstruert slik at du kan tappe ut luften på hjulene, så det ser nesten ut som du kjører på 4 punktert hjul, og da beveger den seg oppå snø. Og samme med bløt sand for eksempel, eller når det er leire. Land Cruiseren bygges fremdeles på en ramme, i stedet for et selvbærende karosseri. Er det fordel eller ulempe med det? Rammer er jo det som i hvert fall stort sett har blitt brukt på terrengkjøretøy. Litt kraftigere, og du kan bytte ut hele karosseriet når du ruller for eksempel, hvilket kan være en fordel. Dette er jo på sett og vis lillebror til Land Cruiser L100, den svære millionærbørsa. Er det store forskjeller på de to? Ja, den er litt mer luksuriøs, den store, og den minner kanskje litt mer om patrollen som vi kjørte i sted. Børre, jeg så en gang et bilde av en firehjulstrekk som letta med forhjulene og kom sånn vroom over en dump. Det er ikke mulig å prøve det med den her, for eksempel. Det kan vi prøve, det. Dette er riktig vilt. Rundt svingen her så er det noen morsomme humper. Ja. La oss prøve. Wow. Her kommer Toyota Land Cruiser VX90 Arctic Truck. 3 liter, 163 hestekrefter, 2 tonn, 0-100 på 13 sekunder, toppfart 175 km i timen og pris 480 000 kroner som 2-seter Arctic Truck. Sjekk den kufangeren med proffe rallylykter. Må ikke bli overrasket om du finner en elg sittende fast der når du kommer på gårdsplassen. Motoren ser sånn ut. Litt batteri her, så er det coil og noen innsprutning og de greiene her, vet du. Noe for gutta. Arctic Truck, de skjærer ut store deler av karosseriet her for å få plass til de enorme hjulbunene. Og de trengs for å skjule dekkdimensjonen som er 33, 12,5, 50. Det er enormt. Stigtrinn her også. Hei, Børre. Og her er det også takrels. Ordentlig kraftige og solide greier. Her har de også skåret ut store deler av karosseriet. Enorm hjulbunn. Og samme dimmen på bakhjula som på forhjula. Når du kommer bak her, da skjønner du at dette er favoritten til misjonærer og hjelpearbeidere og kommune og stat i Norge også. Og som 2-seter varebil koster Land Cruiser 90 400 000 kroner. Og hvis du vil ha med full Arctic Truck-pakke sånn her, så må du plusse på 80 000 til. Da kan du jo hoppe med den da.